Jeg som er gøy, så står vi på din gamle hjemmebane her på Jessheim stadion. Ullkisa Asker 2-0, hva tenker du om dagens oppgjør? Oppås å begynne med resultatet, og det er på en måte helt greit som jeg sa til spillere. Jeg synes vi er gjennom mye av kampen liksom hakket under. Jeg synes vi er godt organisert, vi er greit defensivt, vi jobber godt, vi har bra intensitet, vi henger sammen og sånne ting. Unntatt det første kvarteret var litt sånn temposjokk for oss, så det ut som. Og så kom Spisla oss inn i matchen, sånn sett, uten å skape noe og sånne ting. Men det vi slet med i dag var det tekniske. Vi mister for mye ball, vi slår bort for mye ball, mottakene våre spiller litt for dårlig, så når vi liksom har sjansen på den siste tredjedelen, så ser det ut som vi får det litt for travelt ballfører, så vi liker at vi mister ballen i stedet for å spille til en medspiller. Da. Så der, som jeg sa til spillere, det er fin øving. Fine bilder vi helst sikkert ser på video av hva vi kan justere. Jeg synes også det er verdt at, som jeg sa, også i Robben, så derfor kan jeg si det her, at stoppera våre ble nesten venstrebekk i oppspillsfasen vår. Og da blir det veldig rett fram og langs sidelinja, og det passer ikke oss, så det må vi finne ut av. Men igjen, fin øving. Møter antageligvis et av de lagene som vil være med i toppen. Og vi har en del å gå. Ja, det skulle bare mangle nå tidlig i februar, men det ser ut som at de målene vi slipper inn, det er ting vi kan unngå. Vi blir jo ikke spilt ut. Neida, men det er klart, første målet til Ullkisa, da får vi jo tredd gjennom midtbane og forsvarsledet vårt, og så sikkert for Ullkisa så er det et fantastisk mål, mens vi synes at ikke det burde vi ha lokka. Ja. Den andre advarte jeg på i pausa, at de slo en del, når de vinner ball så slår de en del i bakrom, og da får vi denne bakrom og så 2-0. Så det er klart, det er uunngåelig å ikke slippe mål igjennom en sesong, så det får vi tåle. Vi må bare skåre mer mål enn motstanderen, det er det som er greia. Så i forhold til Ullkisa, et lag vi skal møte senere, sitt ved nå, altså tok du notatet for å si det sånn, og så... Ja, jo, det gjorde det. Jeg tok ikke på blokka, men vi skal jo se på video. Ja. Nei, vi møter jo et godt fotballag, det var tross alt vært i Obos. Mm. Og alle Obos-lag som rykker ned er jo favoritt i sin avdeling, så det må vi bare erkjenne. Jeg synes vi er på en måte mye, hvis dette er topplag da, så er vi, som det antagelig er, så er vi mye nærmere topplag i år enn vi var i fjor. Mm. For der var jo Kongsvinger suverene. Akkurat per dags dato. Og så er det i februar, så Ullkisa kan sikkert utvikle seg, og det skal vi også. Så får vi se når vi møtes til dyst. Det skal bli morsomt. Og noen gang tar du bruk full bredde i troppen. Det er spilletid på samtlige her. Ja da, og vi bruker... Jeg tror vi vinner Norway Cup klasse A på det siste vi hadde ute på der. Det har jo demo, men vi brukte mye... unge spillere i siste i hvert fall 20 minutter og sånne ting, så det er en fin erfaring for dem. Det er sånne matcher vi må la dem få lov til å få sjansen. Plutselig så har vi brukt for dem i seriekamper, og hvis de ikke har fått prøvd seg her, så blir det vanskelig da. Så dette er på en måte en greie for å utvikle en hel stand, sant? Og så skal vi etter hvert begynne å spille inn et lag selvfølgelig når det nærmer seg begynnelsen av mars og sånne ting. Og nå de nærmeste dagene, nå går vi vel inn i en fri helg? Ja, vi har en trening i morgen hvor vi skal, for nå har vi vært gjennom ganske mye siden 10. januar eller sånt nå. Mm. Så nå skal du få en liten vinterferie, og så blir det noen knallharde uker frem til slutten av mars. Så skal vi løse opp igjen. Så, nå har vi liksom unngått de fleste skader. Det var litt feil sagt. Vi har unngått en del skader, fordi at jeg tror vi har trent ganske lurt. Fisnik fikk en støtskade i dag, og det kan vi ikke gardere oss mot, men de ser bra trent ut, men vi skal bli bedre trent. Og så ser det, synes jeg, ganske lovende ut fremover i det vi driver med nå. Det gleder meg å se at vi har såpass mange spillere som skjønner hva vi driver med, og er såpass langt fremme akkurat nå at vi kan liksom utvikle oss, og i stedet for å hente inn ting og hente inn oss, og vi må liksom justere alt for mye sånne ting, det slipper vi nå. Vi kan bare se fremover og utvikle oss.
Og så det vel det med mange mann på beina, så blir også konkurransesituasjonen bra for en trener. Ja, og så jeg pleier å si der på trening, du blir god, og så det kamper du utvikler deg. Mm. Og så hvis vi får masse folk på trening, og så vi kan øve på de tingene vi skal gjøre i match, så blir du ganske god til det. Og så må du utvikle deg gjennom å spille mot lag som har en annen taktikk, og spille forskjellige formasjoner og sånn. Og når vi kan løse de problemer og utfordringene, så utvikler du deg. Så da det meningen det at vi skal ha en del god motstand her, som gjør at vi kan utvikle oss i kamper. Og vi utvikler oss i dag også, selv om vi tapper 2-0, sant? Det liksom ikke ser resultatet, og så det liksom å grine. Det ser resultatet, greit, og så ser vi innholdet, hva som har skjedd. Og jeg synes det mye positivt. Selv om jeg hakket dårligere enn Ulskjøsa i store deler av kampen, det må vi innrømme. Men det ikke sånn utspilt hakk, det mer at vi mister ballen selv i de situasjonene vi kan eventuelt ta dem. Sant? Så det der vi må utvikle vårt eget spill mer enn vårt for eksempel forsvarsspill. Ja. Vegard, kjør på. Det har vært en bra periode, som du sier, med mye hard trening og nå litt fri. Og så ses vi jo over kneika når vi skal samles inn. Det blir hyggelig det, vet du. Det gjør det. Ja. Bra. Takk for i dag. Takk for i dag.